vi opp litt over 7 på Høgtun folkehøgskole i Torviksbukt. Vi har nå kjørt i cirka 3 timer, passert Oppdal og skal faktisk helt til Akershus. Så vi har en distanse som vi har regnet ut at det vil ta omtrent 8 timer i bil. Nå er vi jo litt under halvveis. Så planen nå foreløpig vi har kjøpt engangsgrill på en bensinstasjon midt i januar. Og vi skal grille på Dovre. Woohoo! Grevling, dake! Grevlang! Yeah, grevlang, yeah, chicken, chicken! Vi har ikke ledille, rønne, kroko, kontevenn! Vi har en grevling ut av... Det brenner ingen drosj! Vent, få se! Oh yeah! You know it! Vent! Han treffer oss! Skal vi pile oss? Han vil ikke tilbake! Nå har vi latt for å spille på Hurdalverket i kveld. Vi tror kanskje vi kommer fram litt sent, men vi får ligge som noen guder, så får vi se hvordan det går. Vi var oppe på fjellet, kjørte litt rally, ikke sant? Hadde litt mye skrensingsting. Bam! Jeg lover, tenkte vi. Stakk oss ned på Hurdalverket. Vente på oss.